God morgen. Jeg sitter som er. Jeg er stuptrøtt. Jeg vet ikke om hun er, men jeg er i hvert fall. Har ennå ikke helt kommet i gang med armen i forhold til hva jeg skal si. Det er tydeligvis. Klokka er nå snart 9:30, og jeg er klar for å gå og legge meg igjen. Jeg bare sitter og venter på at hun skal bli trøtt. Men det er jo lettere sagt enn gjort. Her, slipp på. Skal vi si hei? Skal vi synge en sang? Ja. Ba, ba, lille lam, har du noe? Ja, kjære barn, jeg har kroppen full. Søndagsklær til far, og søndagsklær til mor, og 2 par strømper til bitte lille bror. Skal vi til lille Petter etterkopp? Ja. Lille Petter etterkopp, han klatret på min hatt. Så begynte det å regne, og Petter med han datt. Så kom solen og skinte på min hatt. Der ble det liv i Petterkopp som klatret på min hatt. Yay! Så flink du er. Hva? Jeg tror ikke de har lyst til å se på mer synging. Jeg synger ikke så bra. Men du synger fint. Bæ, lille. Ja. Ok, en gang til da. Bæ, lille lam, har du noe ull? Ja, kjære barn, jeg har kroppen full. Søndagsklær til far, og søndagsklær til mor, og 2 par strømper til bitte lille bror. Og med det så ønsker vi dere en strålende dag. Ha det! Ha det!